Mine sauer. Nei, det var kuer. Nei. Ikke sant? Ros hunden og gå bort og ta klappe. Ja, for at du skal ha styring. Ja, så du bør ridde nå? Ja. Ja, ser du det? Du ikke ridde i hele tatt. Du gidder ikke en... Tipper jeg går borti og lukter nesten selv nå, dotter tilbake. Kjenner jeg den bikkja rett? Det er en ting, men også hun ikke har ikke redd selv. Sånn, der!